Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video! Wow, jeg føler det er lenge siden jeg har filmet nå. Jeg har vært litt stuss på hva jeg skal filme og sånne ting, og så har jeg vært litt sånn... Så nå skal jeg prøve meg på noe kjempegøy, og hvis dette blir en suksess, så kommer jeg til å fortsette med dette her definitivt. Men jeg er litt usikker på om det er billigere å gjøre dette selv, eller om det blir bare kanskje litt greit å kjøpe da. Altså, i... butikk på en måte. Så da jeg skal gjøre det i dag, det er å prøve å lage sushi. Jeg var på meny og handlet litt sushi-ting. Jeg åpnet litt, sorry. Jeg kjøpte dette sushi-kittet her, som inneholder alt du trenger for å lage sushi, utenom kylling og laks og den type ting. Så det du trenger utenom er liksom laks, gulrot og agurk. Men jeg skal ikke bruke det som står der. Jeg vil prøve min egen vri. Jeg vil prøve med kylling i stedet for laks. Så skal jeg ha agurk i, og avokado, og krem og seng til øy. Kan ha to varianter, kanskje. Og kjøpte teriyaki-saus. Fy søren, så dyrt! Jeg tror dette sushi-kittet koster sånn over 100. Jeg tror det koster sånn 170 kroner bare denne her. Og denne her tror jeg koster sånn 60 kroner. Så det er psyko-dyrt. Og så kjøpte jeg... sambal ole, som jeg skal lage chili-majones. Da trenger jeg majones og litt av denne her. Og så kjøpte jeg også spisepinner, men da får du også i kittet. Eller det trenger jo ikke, men uansett. Så vi har alt vi trenger forhåpentligvis, så vi kan egentlig bare begynne. Ok, jeg skal kutte opp kylling i strimle. Jeg har aldri gjort dette før, så dette her blir skikkelig spennende. Så da bare tar jeg egentlig rett og slett bare å skjære. Nei, vent litt. Jeg tror vi skal skjære den etterpå. Glem da. Først skal vi koke, så skal vi skjære. Jeg tror jeg så en video på dette her. Vi snakker. Ok, nå skal jeg bare kutte agurk. Så jeg bare gjør sånn. Og da skal agurken stå i sånne staver. Så jeg får bare gjøre det beste ut av det. Jeg vet egentlig ikke om denne greien inni her skal vekk. Jeg tror da. Den er soft da. Jeg tror ikke det skal være med i sushien. Og avokadoen kutter jeg litt senere, men jeg skal i hvert fall pile av skallet. Ok, kult. Ok, her er det der nori-papiret. Det er gressgreinen. Sjøgress. Hvis dere ikke kjenner meg, så elsker jeg sushi. Så jeg håper dette blir godt. Det lukter veldig sjø dette her, men det er jo... Du smaker liksom ikke denne her da, når du eter sushi, hvis du ikke vil være veldig skeptisk til dette her. Sånn ser det ut. Jeg har lagt klar denne bambusmatten min med et plastpapir over. Fordi da griser jeg ikke så veldig mye. Eller, det klistrer seg ikke til bambussen da, så det blir lettere å rengjøre, tror jeg. Jeg tror det er derfor de gjør det. Her er kyllingen min ferdig. Jeg har tatt teriyaki-saus oppå den, når den var ferdig stekt. Så nå skal jeg bare kutte den i... Sånn jeg staver den også. Så ut som den er kokt, så det er bra. Jeg håper jeg gjør rett her nå. Hvis ikke, så blir jeg sur. Ja, jeg tror det var greit. Da jeg bare venter på risen, for den skal bli kald. Før jeg hiver den på denne her. Ok, nå er jeg så spent. Her er risen. Og så har jeg litt vatten opp med meg til å dyppe hendene mine, fordi at risen er ganske klissete. Så... Da skal jeg egentlig bare plassere ris på dette nori-greiene her. Jeg vet liksom ikke hvor masse, men jeg... Jeg så på en YouTube-video, så jeg håper jeg klarer å replicate. Nei, hvordan i alle dager sier det da? Replicate, ja. Uansett. Så legger jeg på. Jeg kan egentlig bare bruke Xiaomi. Det er litt lettere å bruke hender, ser vi, til å fordele det. Så kommenter i kommentarfeltet om dere liker sushi eller ei. For før så likte jeg ikke sushi, det er litt morsomt egentlig. Men etter å bare spise det et par ganger, så syntes jeg det var dritgodt. Jeg begynte alltid med frityrstekt kylling, faktisk. Nei, and var det vel. Og så kylling, og så ble det scampi. Og til slutt prøvde jeg med laksoi. Nå syntes jeg det var kjempegodt. Så det er egentlig bare det å på en måte spise noen ganger, så kan du like det, men...
Altså, på en måte så er det bra å ikke like det, for det er veldig dyrt. Det er ikke noe billig med sushi for å se det sånn. Sånn, da er den på plass. Det jeg skal gjøre da, det var å snu faktisk hele denne greia her. Så snur jeg den, og legger den sånn. På den siden jo. Og der, det her jeg skal da tilberede med litt kylling. I midten. Og så skal vi ha sliced cucumber. Til litt avokado. Jeg håper jeg får til å rulle dette her, for da vet jeg ikke om jeg får til. Ok, vi begynner der. Og så tok han litt på teriyaki saus. Litt mer teriyaki saus. Sånn. Og det er nå da spennende delen kommer. Det er nemlig å rulle denne her. Så jeg har aldri gjort før. Ok, du skal rulle den helt på midten. Jeg tror vi gjør andre veien. Og så skal du presse. Og så skal du rulle en gang til. Og press, press, press. Og så ser jeg på fødeavdelingene. Oh my god. Ja, ja. Å nei, jeg glemte noe. Du skal egentlig ta vatten i enden på nord igjen. Ja, jeg får gjøre det neste gang. Den ble litt skitten, men det får våge seg. Sånn, og så skal jeg ta kniven min. Skal jeg våte den i en våt klut, eller fuktig klut, slik at det ikke stikker seg fast. Og så var det egentlig bare til å kutte. Jeg tror jeg bare fjerner den plastikken jeg. Våte gluten. Her rinner litt, ser jeg. Ser nesten ut som risen er litt overcooked. Jeg vet ikke. Men herregud, det ser faktisk dritbra ut på å reise deg selv. Sjekk der da. Ser faktisk ut som sushi. Man! Og disse endene pleier de å hive da. Fordi at de ser ikke så fine ut å servere. Ok, folkens. Sånn ser det ut. Jeg må si at jeg er faktisk skikkelig fornøyd med hvordan det ser ut. Så det er egentlig til hver første gang. Se her. Det går litt ifra hverandre da, så det er eneste minuset. Men jeg har mikset meg chili mayonnaise, som er et must på sushi. Så skal jeg ta en smakstest med dere nå, fordi jeg kan ikke holde på her i en evighet. Jeg tar sushi-pinnene mine. Jeg har til og med fått ingefær, jeg har fått wasabi. Men da tar vi etterpå. Så nå skal jeg teste chili-mayonesen min. Så da tar vi en sushi. Åh. Det er litt feil med den risen, for den dette fra på meg, så jeg vet ikke hva jeg gjør feil. Åh, det er det eneste minuset. Dette fra på andre. Nei! Nei, det er feil! Ok, jeg vet ikke hva jeg gjorde feil. Men det ser ikke ut som den ruller tett nok. At den dette fra hverandre, liksom. Den var svær. Men folkens. Det smaker sushi! Wow, jeg er så stolt av meg selv. Egentlig. Jeg glemte kremosten. Upps. Jeg tenkte ikke så kremist, men jeg skal lage flere etterpå. Hør dette her, hvis dere er veldig glad i sushi, det er veldig gøy å lage sin egen. Oh my god! Altså, koser meg med dette her i kveld. Og da, til en sånn, du får fire sånne her nori-brett. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 sushi-bitter på en sånn. Så du får litt sushi. Så det er definitivt, ja, jeg tror det er billigere å kjøpe, eller lage sushi selv, enn å kjøpe. Selv om noen ingredienser er veldig dyre, men du kan for eksempel lage teriyaki saus selv, hvis du søker opp på litt sånne ting. Så ja, jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, så gjerne gjerne en tommel opp, hvis dere har lyst til å lage flere med. Så snakkes vi kjempesnakk i neste video. Ha det!